Hjertelig velkommen tilbake til Feed the Beast Horizons med Trond spiller. Brennende skjelett. Skal du ikke brenne opp? Må jeg hjelpe deg? Så har man skjønt at hvis jeg står ute i sola her nå, så brenner jeg opp. Wow, ok, den hadde jeg ikke regnet med å se på. Oi, det var to av dem, ja. Ok, greit. Nei, men det, da... Yes, snakkes. Da kan du bare få lov til å stå der og se på det jeg skal drive med. I forrige episode så drev vi litt med dette her. Litt The Peck. Jeg lurer på hva det er for noe. Jeg har ikke sett han der duden der rundt omkring noe sted enda. Men han går tydeligvis og samler på ting. Og hvis du klarer å gjøre deg til venns med han, så kan gi deg ting. Og det, ja. Det var det jeg skulle vise. I denne her så står det jo også at hvis du bla bla bla, hvis du går rundt i verden og kikker og ser, så finner du noder. Og det er Aura Nodes. Og det tenkte jeg at vi skulle ta en tur ut og se om vi fant. Og så skal vi komme tilbake her, og så skal vi drive litt med research etterpå. For det man kan nemlig, det er og finne, hvis du finner en sånn Aura Node, og den ser jo selvfølgelig best gjennom dette her termometret her. Den her lille kanten med glass på der. Den her lille sekskanten, 1, 2, 3, 4, 5, 6 kant, ja. Lille sekskanten her med, du kan se de der dryadene borte. Se om de, kan jeg lære noe av deg? Er du nei? Ikke der heller. Ikke smart nok. Nei, greit. Jeg tar et hint. Men jeg skal finne en sånn der. Det var artig om jeg hadde. For denne her med denne. Så ser du nemlig. Hvis det finnes en node. En sånn magisk node her. Så syns den nemlig gjennom blokker også. Så. Jeg håper at jeg ikke. Der tror jeg. Der er den. Her er det en, vet du. Dette er en Aura Node. Og her kan vi finne ut at det er Perditio og Aqua. Og det jeg kan gjøre da, det er at jeg kan bruke staven min. Så kan jeg trekke ut auraen av denne Aura Noden. Det finnes flere forskjellige. Og det som er viktig er å ikke trekke ut alt, tror jeg. Fordi at... Hvis man trekker ut alt, så er det ikke sikkert at den regenererer. Hvis jeg lar det være igjen noe, så kan det hende at den regenererer. Rett og slett. Det som jeg ikke har fått trekt ut, da. Altså, han regenererer aspektet som den er bygd opp av. Og det vi skal, hvis vi er smarte nå, så setter vi en waypoint. Jeg har Ray's minimap her. Som jeg har lagt til. Det er flere forskjellige man kan legge til. Men jeg liker å bruke denne, for den er jeg rett og slett bare vant til. Og i dette aspektet her så var det Aqua og Perditio, var det det? Og da liker jeg å kalle dem for Aqua. Perditio. Sånn. Ok. Da har vi... Waypoint som forteller meg at her har vi en Aura Node. Og den skal bli lett å finne frem til igjen. Bare følg etter pila. Skal vi se, kan vi finne mer her? Der! Her har vi Aqua en til. Ding! Og samtidig så får jeg jo enda en sånn Aqua Perditio greie da. Samtidig så får jeg også Research Points. Det skal jeg vise dere etterpå. Hva man kan bruke til, for de som ikke vet det. For de som vet det, så blir dette repetisjon. Rett og slett. Skal vi se, har vi noe, her har vi noe. Kan vi lære noe av den? Nei, vi kan ikke det. Vi kan bare plukke dem opp. Og så, ja. Pinewood. Kan vi ikke lære. Gravel, det kan vi lære.
Det kan man lære, vet du. Det er liksom de tingene som er lettest tilgjengelig, på en måte, virker det som er de første tingene man kan research på. Der bort var det Her det ikke bodd noen, var det det? Stemmer det? Men her er det jo Netherbrick og Endstone. Det er jo fint. Det kan jeg kan få bruk for etterpå. Air, Aqua og Perdito. Det var veldig mye Aqua og Perdito her. Så vi lager Air, Aqua, Perdito. Mye av denne, altså å finne noder og sånn, det skal jeg gjøre off-camp, for det kan jo være litt sånn litt kjedelig kanskje, å se på at jeg løper rundt og finner det. Men jeg har i hvert fall funnet noen, og fått noen research points. Så da kan jeg gå tilbake, og så kan jeg begynne med å gjøre research. Og det er én ting til som jeg må skaffe meg, og det er en crucible. Rett og slett en crucible som er en vanntank for rett og slett en vanntank for Tomcraft. Lukk igjen døra. Så det skal vi Men nå måten man gjør research på. Jeg har lagt litt papir her. Og du ser at alle de tingene som jeg oppdager med tomometeret, det havner automatisk inn her, og alle poengene havner også inn her. Så det jeg vil da undersøke da, først og fremst, er jo Alchemy og Nitor. Nitor er kjekt, for det er på en måte en evig flamme som jeg skal bruke under crucible-en min, som er her. Og det er rett og slett en cauldron som jeg bare vifter staven min på. Tryllestaven, altså. Og så blir det bare en crucible, bare sånn helt uten videre. Så det skal vi ta oss og lage nå. Hvis jeg finner litt går jo alltid feil, så sånn. Der. Og så gjør vi sånn. Der har vi en cauldron. Tar vi med oss den tilbake. Den skal stå her borte. Nå kunne jeg kanskje ha knust glasset her, da, og så bare satt den over lavaen. Men det er ikke noe kult. Jeg setter den borti hjørnet her. Sånn. Og så vifter jeg staven på den. Kom det en artig liten lyd. Og så har jeg en crucible. Den må jeg fylle med vann. Og så må jeg ha en ildkilde under. Og det er den nitor-tingen. Til å begynne med så må jeg jo Jeg må faktisk, tror jeg, hvis jeg ikke kan bruke lava. Det kan jeg vel. Kan bruke lava under der. Så varmer den opp vannet, og så kan jeg putte ting oppi der. Og så får jeg masse magiske saker. Men for å begynne med research, så må man bruke aspekter. Da putter jeg en Klikker jeg der på den, Ignisen, så får jeg den over der. Og da fikk jeg oppi med en gang, og ja, det var akkurat den jeg ville ha. Nitor. Og det jeg må gjøre da Her er det masse gresk. Eller runeskrift, i hvert fall. Jeg må få den til å connecte med den via et av disse tegnene her. Det tegnet får jeg fram ved å klikke på Ignis en gang til og trykke sånn. Og der var den jaggu. Den der var bare tilfeldig at var der, faktisk. Den kunne vært hvor som helst ellers. Hvor jeg da må flytte på den. For å få den ned mellom her. Men nå var jeg heldig. Nå var den midt imellom. Og da blir den en sånn sammenkrølla papirlapp. Som jeg kan gjøre sånn med. Høyreklikke. Og ta-da! Jeg har lært Nitor. Og da kan jeg gå inn her og se Nitor. Den blinker der. Så jeg har lært noe nytt. Og det er da en This flame seems to be fueled by magic itself. Rett og slett en magisk flamme. Så den kan jeg putte under crucible-en min for å varme opp vannet der, så er den evig, rett og slett. Problemet er at jeg trenger glowstone. Så jeg må Før jeg kommer noe videre med denne nightoren her, må jeg en tur ned i Nether og hente glowstone. Så
Da må jeg ha en diamond pickaxe, og så må jeg ha med en bøtte med vann, og så må jeg finne noe lava. Men i hvert fall, så i denne crucible her, så putter jeg da tre ignis, tre lux og tre potentia, og bruker den katalysatoren her til å gjøre ferdig oppskriften og få nitor ut. Så det jeg vet da, er at oi, nå er jeg sulten da. Det jeg vet er at jeg lurer på om jeg kan jeg lære det allerede? Det lurer jeg litt på. Kan jeg bruke den? Og så lære sånn. Kan jeg gjøre det nå? Ikke plukke den opp da. Skal ikke plukke den opp. Skal kaste den der. Og så skal vi litt se. Ja, den har lux i seg. Og som du ser nå, hvis jeg går ut av denne og inn i denne, så vil du se at jeg har fått lux-poeng her. Yay! Men jeg lurer på om jeg fant diamonds. Jeg tror jeg hadde fire diamonds eller noe borti her. Et eller annet sted. Der ute. Nå legger jeg den igjen. Så kan vi lage oss en diamond pickaxe, og så gå på jakt etter det vi trenger. Det kan jeg gjøre off-cam. For obsidian. Det er kjedelig å se på det. Ikke. Ups, sånn. Så det jeg kan gjøre mens ikke ute om natta. Dette her er den farlige måten å være ute om natta i. Så vi legger oss til å sove litt grann først. Å, godt å legge seg litt. Å, ja. Der var vi overvåken alt. Vi er ned og hente oss en butter med vann. Men det vi kan gjøre før jeg gir meg, det er å rett og slett researche litt andre ting. Så vi kan kanskje kan finne på noe nytt og spennende. For det er en hel haug med ting man kan gjøre i denne moden her. Som bare rett og slett er bare moro. Og det er noe verktøy og sånn som man kan bruke, som jeg bare har sett på video, som jeg gleder meg til å få brukt. Skal vi se, vi kan prøve med en terra når vi kjører den over, og da får vi Paving Stone of Travel. Ja, jeg lurer på med to. Paving Stone, stone, det er altså da, hva kan være ingrediensen i Paving Stone of Travel? Da tenker jeg stein for eksempel. For jeg klarer ikke å komplettere denne her. For jeg må ha en mellom her for å få den bort dit. Så må jeg ha en mellom der for å få den dit. Og så må jeg ha en mellom der for å få den dit. Det får jeg ikke til med bare to sånne. Da lurer jeg på, kan det være noe? Det kan det ikke være. Kan det være noe Ordo? Peritio? Aqua? Nei. Og da ser jeg at det blir sånn krysspånd. Hvis det ikke hører hjemme i den oppskriften. Eir da? Nei. Potentia? Nei. Nå vil det dukke opp flere tegn her i hvert fall, hvis jeg finner en som stemmer. Det vil egentlig si at... ikke det heller. Det vil egentlig si at jeg har ikke det aspektet som jeg trenger for å fullføre denne her. Det jeg da kan gjøre er at jeg kan ta ut denne. Og så ser jeg, hvis jeg legger den inn igjen, så er fortsatt de aktive, de som er der. Jeg kan ta den ut. Så kan jeg lage den i kista mi her. Til senere, når jeg har finnet litt flere aspekter og sånne ting. Så det jeg kan gjøre, jeg kan kaste ut litt sånne random ting, og så bare se om jeg kan lære noe av dem. Det er dumt å kaste ut den, kanskje, for den skal jeg på en måte bruke. Jeg bøtte med vann. Kan vi lære noe av bøtte med vann? Det kan vi. Da fikk vi aqua og metallum og hele pakka. Fint. Så det vi ser da, at her har vi fått vakuos og metallum og gode greier. Og etter hvert som du oppdager flere ting, skal vi se om vi kan oppdage kista vår her. Nei, den kan jeg ikke oppdage enda. Ikke den heller. Men det er en rekkefølge på dette her, som man må lære på en måte, og da er den beste måten bare å gå rundt og så... holde høyreknappen inne, og så se om vi kan lære noe som helst av noe som helst.
Se der, ja. Der fikk vi ikke noe nytt, men vi fikk flere research points på det vi allerede har lært. Research points er ekstremt viktig. Ull. Kan jeg lære noe av ull? Ikke smart nok ennå. Hva med gjerde? Wow. Boo. Prøv å vifte bort gjerdet. Gå vekk. Kunne ikke lære noe av det ennå. Stige. Nei. Oakwood planks. Nei. Det er mye nei. Til å begynne med. Sign. Nei. Nei, så design. Nei. Nei. Trapdoor. Glowstone. Ja, jeg kan vel egentlig ikke ta... Kan vel egentlig ikke ta av den. Det er litt dumt. Så jeg får jo lage meg en portal. Først må jeg finne meg litt mat, for altså, nå klarer jeg ikke å løpe ordentlig en gang her. Da lurer jeg på om jeg bare skal like å bare fôre meg selv på gulrøtter. Bare bruker boka vår til å høste med. Like godt det som noe annet. Mat må da. Ja, kan man bruke bøker til å slå i hjel gulrøtter med. Det er fint. Der fikk vi jo en god del ting. Spis litt da. Ja, plante 2 og plante 3. Ja, de gir meg jo ikke så mye disse gulrøttene, men... Men jeg kan jo plante en del. Sånn at jeg får nye, jeg kan ikke bare plante noen og så... Men det jeg også skal gjøre... Det jeg også skal gjøre, ja, stemmer det. Det hadde jeg nesten glemt. Det jeg også skal gjøre her, jeg tittet i kista mi. Og jeg fant ut at jeg hadde... Jeg hadde fire sånne Magic Essence. Jeg er litt usikker på hvor jeg har fått den fra. Jeg lurer på om det er en Ore som heter Essence Ore eller et eller annet sånt. Men den trenger jeg, og så trenger jeg den, og så trenger jeg trenger Seeds. Det tror jeg kan få ifra, jeg tror jeg skal bli kvitt han der høymannen her. Han står litt i veien. Jeg føler liksom at den står litt og følger med også. Men målet mitt, i hvert fall uansett, målet mitt med Thorncraft er selvfølgelig å ende opp med golems. Jeg digger tanken på å bare ha masse små golems som løper rundt og plukker opp alt det som jeg kaster frem med. Det er rett og slett bare, det høres bare kult ut. Litt med å ha den ene, sånn. Sånn, da har vi seeds, vi har kull, vi har magic essence, så da kan vi begynne å gro kull. Ja, der sier klokka fra at jeg egentlig er ferdig, men jeg skal få gjort dette først. Se, hvis jeg ikke husker helt feil, så var det kull i fire hjørner, og så var det fire sånne weak magic essence, og så en seed i midten. Da-da! Og da får vi faktisk to coal seeds. De skal vi gå ut og plante med en gang. Dette er jeg spent på. Jeg lurer på om det tar lang tid. Det er egentlig det jeg lurer på. Og om jeg får mer ut av... Skal vi se, jeg kan ta det her. Tutt, tutt. Og så kommer det sånne magiske bokstaver. Så fint da. Da får vi bare se hvor lang tid det tar. For dette, jeg ser masse sånne symboler. Artig. Får vi se hvor lang tid det tar å gro kull. Og jeg kan også gro masse andre ting. Og det skal jeg. Og det var derfor jeg synes det var litt fint at jeg fant det huset borte her. Fordi at, jeg skal gå inn og se på den oppskriften. Jeg tror det var et eller annet med, hvis jeg skriver magic et eller annet her. Og så var det da, skal vi se, blaze, vi kan lage blaze seeds, coal, diamond, dye, emerald, ender. Ender seeds, men da trenger jeg da strong magic essence, så jeg lurer på om det bare er å... Ok. Vi trenger masse sånn. For å få den. Masse sånn for å få den, og så må vi ha tilbake en. Så vi må ha 4 ganger 9. Pluss en der, for å få en sånn, og så videre, og så videre. Men,
Utbytte er jo Redstone Essence, faktisk. Magical Crops heter det. Og ruby og tinn, og vi kan jo bare gro alt sammen her. Iron. Det er jo Dette her er jo bare Vi kan gro alt vi trenger, vi. Det er jo kjempefint. Diamond seed packet. Hvis jeg gjør sånn, så får jeg en diamond seed packet. Den kan jeg bruke til å få den Ja, det var fint. Fine greier. Men uansett, det var egentlig episoden for i dag. Jeg tar med mitt Vi slenger med en liten research, fordi det er rett og slett bare fordi det er gøy. Jeg kan ta med en air, så jeg var jo foran den. Arcane Levitator. Det er kult. Det er en magisk heis, rett og slett. Det er rett og slett en blokk som jeg kan plassere her istedenfor disse stigene her. Og så kan jeg gå på den, og så bare ut. Så svever jeg opp sånn. Ui, til neste etasje. Yay. Og så er det bare å hoppe på den og holde skift inne, tror jeg. Så kommer man ned. Det er kult. Den skal vi prøve å få til. Men jeg må selvfølgelig ha mer enn to, antagelig. Du ser der, nå står den såpass nærme at de linker mellom her sånn. De må jo få flytta ned. Nå veit jeg ikke om de deler seg to ganger, men jeg tror jeg må ha mer. Mer enn dette, i hvert fall. Så den får vi se på senere. Legger vi den der. Vent litt med den. Og så sier jeg tusen hjertelig takk for at du så på videoen. Hvis du vil se mer av Vietnamese Horizons med meg, så klikk liker, legg igjen en kommentar, og ikke glem å abonnere. Da er det rett og slett bare igjen for meg å si tusen takk for meg, og ha det bra.